Skjedde jo ingenting. Åh, det skjedde nå! Greit, der var det du. Åh, for kjærlig, kjærlig, tilbake! Herregud, det er ikke skolen, det er en skole. Hva kan skje? Hva? Skru på lyset da! Det var rett for meg, faen. Mark, greier det. Bare! Ser du det ikke? Se! Er det jeg som er gæren, eller? Nei, det er ikke det. Kom her da! Fy faen! Nei, jeg er level 1 da. Første gang jeg bruker rom i tillegg. Stakkars. Hva er det han driver med? Hva er det han driver med? Han synes man danser jo. Han bare... Skjer hvor bra han er!